Hei sånn, Hansen. I dag skal jeg vise dere en ny laptop vi har fått på pulten her. Dette her er en MSI 62 VR Dominator Pro. Dette her er en laptop-serie som MSI har laget spesifikt rettet mot VR. Og er en relativt bøs serie. Vi tar det enkle først. Den kommer med alt du trenger av tilkoblinger. Den har tre USB 3.0-porter. Den har USB-C, den har en LAN-port, den har HDMI, den har DisplayPort, selvfølgelig en lader som har noen pin-greier, så de har gått tilbake til 80-tallet der, men det er greit. Og den har selvfølgelig en USB 2.0-port, og litt småporter her til lyd og sånne ting. Veldig, veldig enkelt og greit. En ting de også legger veldig fokus på denne serien her, er selvfølgelig skjermkortene. Denne her kjører en GTX 1070, dette er 17-tommer, eller lillebror til 17-tommeren. Jeg har ikke 17-tommeren inne, så jeg tok en 15-tommer. Men det de sier er jo det selvfølgelig at GTX 10-serien gir deg tre ganger så rask grafikkopplevelse som gamle serien til Nvidia gjorde. De snakker da selvfølgelig om 9-serien. Alle PC-ene i denne serien kommer med enten et 1060 eller et 1070-kort. Og du kan også velge den raffeste versjonen med en 4K-display, hvis for de som ønsker det. Maskinen kommer selvfølgelig også med en i7-prosessor, en M2 SSD-lagringsdisk, og det der fireren. Denne her, sporter 16, selvfølgelig. Det er en relativt raff maskin fra MSI. Du har det du skal trenge på den. De har også lagt inn her, det er en ting som er litt sånn greit å påpeke. De har lagt inn MSI jobber jo veldig mye med SteelSeries, så de har da et SteelSeries-tastatur som selvfølgelig også kjører Engine 3, så du får liksom full utnyttelse av tastaturet. De har selvfølgelig også lagt inn Dynaudio soundsystemet sitt, som gir deg en veldig, veldig god lyd, og de har en veldig god kjøleløsning på den. Den er veldig feit, altså den er ganske tjukk, denne maskinen her. Noe som gir meg veldig godt inntrykk av hvordan de har lagt kjølinga. Nå kjører den nå helt stillestående, jeg hører den ikke, at den står der. Det er noen svak viftestøy, men ikke noe mer enn du kan forvente av laptoper. Det skal også sies at de har bygd den sammen med XSplit Gamecaster, så den er mynta til det å streame, noe som er veldig greit, for hvis du trenger en kraftig maskin for å streame, så har de tenkt på det her. Så det er MSI sin GT62 VR Dominator Pro laptop, en all around relativt raff laptop med gode specs og et ordentlig prisvindu. De ligger der hvor du vanligvis finner gaming laptop priser, så den er liksom ikke noe sånn spesielt mye dyrere eller spesielt mye billigere. Men det er en veldig, veldig ordentlig den. Den er ikke så tung, den er veldig fin. Jeg er veldig positiv til den, og jeg er veldig glad at jeg har et ordentlig tastatur på den i tillegg. Hvis dere vil se flere sånne unboxinger, pass på å skrive det i kommentarfeltet, ellers bare like og subscribe kanalen, og så snakkes vi neste gang.